Her har vi en pasient som har innkilt tånegl på høyre fot. Den laterale kanten som du ser har en tånegl som har grodd bøyd inn i vevet og gir hyppige infeksjoner. Vi begynner først med å vaske sterilt. Når vi har vasket godt nok, kan vi sette bedøvelsen. Vi bruker vanligvis å sette stråleanestesi på tåa, det vil si at vi injiserer proksimalt og får bedøvd hele tåa. Det er ofte trangt og vanskelig å få injisert nok bedøvelse i tåa, derfor må vi bruke god tid. Nervene går lateralt og ofte litt volart, derfor må vi injisere i den retningen. Jeg får til ofte å bedøve mye på ett stikk, og da slipper pasienten å få så mye vondt. Så når jeg har injisert det jeg får til på en side, trekker jeg nåla tilbake uten å ta den ut, og skifter retning og bedøver på andre siden. Ofte vil du kjenne at det er trangt og det er vanskelig å få injisert nok lokalbedøvelse. Derfor må vi gjøre det i flere omganger hvis pasienten fortsatt har smerter. Her ser dere hvordan neglen har grodd skjevt og inn i vevet. Det skaper irritasjon og betennelse. Det tar litt tid før bedøvelsen virker, og i mellomtida så kan vi dekke på sterilt, gjøre klar utstyr og til og med fylle på med mer bedøvelse. Nå er jo huden på oversida bedøvd, og man kan derfor stikke på annen plass og få satt bedøvelse der man ikke fikk satt tidligere. Etter hvert som vi injiserer bedøvelse, så ser vi at det blir en fargeendring over huden. Det kan være en pekepinn på hvor bedøvelsen har strukket seg. Før vi begynner å skjære, så må vi sette på blodtomhet. Da klipper jeg til håndleddet på en steril handske og bruker det som et strikk. Før jeg strammer strikket, så bruker jeg en kompress og klemmer hardt over tåa for å få klemt tilbake alt blod. Og så surrer jeg 2-3 ganger rundt tåa, akkurat som et hårstrikk. Og så bruker jeg en piang til å låse fast strikket. Det er viktig at vi husker på å fjerne strikket før vi avslutter. Jeg tester bedøvelsen med en pinsett, hovedsakelig der vi skal skjære, men hvis bedøvelsen har nådd helt på tuppen av tåa, så vet vi at tåa er godt bedøvd. Før vi legger insisjonen, så må vi kartlegge hvor vi skal legge den. Vi skal legge over der neglen begynner å krumme seg eller bøye seg. Så det blir en rett linje over der, men den skal fortsette over huden der rota er. Og derifra så skal den bøye seg ned lateralt.
Og da skjærer vi langs lateralkanten, nærmest helt inn til bein, for å få med hele den delen av neglen som skjev. Og på framsida så skjærer vi helt til der grensa der neglen skjev. Så bruker vi kniven forsiktig til å løsne kilen vi har skjært ut. Jeg bruker pinsett til å ta tak i ene enden av hudfliken og løsne den videre med kniven. I første omgang så skal jeg bare fjerne hud for å blottlegge negl og rot. Jeg vil ha god oversikt over negl og rota før jeg begynner å fjerne den, for alt av det skal bort. Der ser vi omfanget av hvor mye negl som innkilt i vevet. Og det hvite vevet vi ser helt proksimalt rota. Ofte må vi skjære ganske langt proksimalt for å få blottlagt det helt. Så nå fjerner vi litt mer hud øverst, så at vi ser øvre begrensning av rota. Lateralt på kanten kan vi også fjerne litt, sånn at neglen blir fri for fjerning når vi klipper den av. Vi bruker så en grov saks eller negelsaks for å klippe over neglen. Da klipper vi over den linja vi bestemte oss for i stad, der neglen har grodd skjevt. Og da klipper vi rett over og helt opp til og med rota. Og da det viktigste at vi får med alt av rot. Når jeg har klippet over neglen med saksa, så bruker jeg kniv og pinsett på nytt for å løsne den videre. Jeg prøver å ikke skjære neglen med kniven for å bevare bladet. Den blir fort sløv hvis jeg skjærer over negl. Jeg prøver å få den ut som et helt stykke, for da det lettere å se om man har fått ut alt av rot. Vi fjerner også vev som fibrotisk og infisert. Da får vi penere sårflater og bedre tilheling. Vi må være tålmodige og ikke dra ut neglen. For hvis vi bare drar ut neglen, så det en fare for at det blir igjen rot, og at neglen kommer tilbake. Sånn, når neglen fjernet, så ser vi omfanget av rot, og det hvite, myke vevet som helt nederst. Prosedyren her litt mer omfattende enn mange andre alternativ, men den her gjør vi ofte når mye annet forsøkt og neglen kommer stadig tilbake. Så vi må sørge for at alt av rot bort. Her ser vi at det igjen litt røtter helt
proksimalt. Og det en av grunnene til at vi må fjerne så mye hud i starten, så vi får det blottlagt. Til slutt, for å være sikker på at alt av rot bort, så bruker vi en skarp skje til å skrape bort alt som synlig. Og da skraper vi helt til vi på bein. Så når vi hører lyden av bein, så det godt nok. Vi skyller bort alt vi har skrapt vekk. Noen lar såret være åpent, men når vi har fjernet så mye vev som vi har gjort nå, så det greit å sette noen sting for å få dratt det sammen. Da blir det finere tilheling og mindre blødning. Vi begynner øverst. Stinget skal ikke gjennom rota. Og det litt tensjon i huden, så vi må enten ha hjelp til å holde sammen, eller at vi for eksempel bruker en glideknute. Og da det 2 slag i samme retning, sånn at vi får dratt knuten ned mens vi strammer. Det en del tensjon i huden her, og det tykk hud, så man kan ofte bruke en tykk tråd, som for eksempel 2-0. For å få dratt såret mer sammen, så setter vi et par sting distalt gjennom neglen. Da begynner vi fra huden, og så går vi gjennom neglen til slutt. Det for å spare nåla, for at den blir veldig sløv når den tas gjennom neglen. Du ser nå at vi får dratt såret ganske pent sammen. Men det samtidig lite glippe i såret, sånn at det rom for drenasje hvis det begynner å væske. Nå vi straks ferdig, og det på tide å fjerne blodtomheten. Når vi fjerner strikket, så må vi forberede oss på litt blødning, og det helt vanlig. Og det størst fare for at det blør helt proksimalt der det et lite kar. Så må man være klar for å sette et ekstra sting hvis den blødningen ikke gir seg. Enten så kan vi bare klippe opp strikket, eller så kan vi tre den av. Hvis det kun litt sivblødning, så kommer vi i mål med kompresjon. Men hvis det sånn som nå, at det litt trykk i blødninga, så det lurt å sette et ekstra sting. Og da det, som nevnt, helt proksimalt den blødninga kommer ifra, og da setter vi et godt tak så vi får dratt såret sammen. Da vil kompresjonen stanse blødninga.
Vi skyller en siste gang før vi bandasjerer og avslutter. Vi legger på sterile kompresser, og så pakker vi det godt inn med elastisk bind.